Marius Erlendsen, Sarpsborg Function Fitness Group, Nordtreff 22.3. Boks. 20 kilo. 20 kilos stang. Får du trykka på den? Jeg har hentet Dennis. Er du klar, Marius? 3, 2, 1... Du forholder deg til meg. 3, 2, 1, kjør! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, 8, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1 minutt og 40 sekunder har gått. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bra, Marius. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, med 15.
3 minutter har gått. Med, opp i stangen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Topp, topp igjen. Kom igjen. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Herlig. 3,40. Kom igjen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, herlig, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 5 minutter har gått. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte. Rett opp igjen, Marius. Kom igjen. Ni, ti, elve, tolv, tretten, fjorten, 15. Herlig.
pause. Rett opp igjen. Memories. 7, 8, 9, 10, 11. Med. 12, 13, 14, 15. Ali. Med. 8, 35. Marius. 10, 35. Hold pause nå, Marius. Snart ferdig. Kom igjen. Ti.
14 15 Herlig! Rett på boksen! 1 2 3 4 5 Kom igjen! Hold det gående! 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 14 minutter og 10 sekunder. Kom igjen! Med Marius. Rett, heller rett på færre sett. 1 2 3 4 5 6 Herlig! 14 minutter og 50 sekunder. Kom igjen! Nå tar vi... Sju... Åtte... Ni... Ti... Kort pause! 15, 15... Kom igjen! 11 12 Rett opp! Kom igjen! Siste tre! Kom igjen! 13 14 15 Herlig!